Hei, Galina! Hei, Kjersti! Hva er det du holder på med? Har du fått pakkepost, eller? Vet du hva? Jeg har fått en pakke med veldig gode bøker. Og vet du hva jeg skal bruke de bøkene til? Nei. For vi med Ludvig tenkte at det var veldig synd at vi ikke fikk lage en fin avslutning for alle barna som var med på Gummi Musikk. Ja! Så tenkte vi, men vi kan trøste barna med en liten gavepakke. Og så lurt! Er det gave til barna oppi den esken? Ja, vet du hva? Nå har jeg kjøpt mange fine bøker. Det er like bøker, slik som du er, om en esel som ville møte Gud akkurat slik som han er. Spennende. Og så tenkte jeg at vi ikke bare synger og leser, men vi liker å spille instrumenter. Så da tenkte jeg at i pakka så legger jeg også et rasslyd for hvert barn. Åh, så koselig da. Det blir liksom sommergave. Sommergave til de barna som vil komme hit til kirka og hente, eller at alle en annen måte å hente på. Men vi tenkte at vi gir en bok til familie, og så mange egg som er barn i familier. Så det kan være en bok og et egg, eller en bok og flere egg, hvis det er flere barn i familien. Så lurt. Men hvordan skal de liksom få... Du har jo ikke tenkt å sende dem i posten, har du det? Nei, det blir da litt sånn dumt, det. Ja. De vil hilse på de folka også. Ja. Ja, så jeg har skrevet en lapp. Sånn pakke blir det. Så her ser dere min e-postadresse og telefonnummer, som dere kan sende en liten sms eller beskjed om jeg vil komme da og da, har du mulighet til å møte oss opp. For jeg jobber nemlig alle dager, fra tirsdag til fredag, men noen ganger har jeg avtaler eller tjenester, så jeg er ikke i kirka. Så det er veldig lurt å ta kontakt. Ja, så smart, sånn at da kan de liksom ta kontakt med deg, og så når du er her så kan de komme og hente det, men hvis at det ikke passer hvis de er på jobb for eksempel, så... Så da kommer de, og kanskje noen andre er i kirken, da avtaler vi med noen andre, eller får de en annen måte å hente på. Ja. Det er hemmelig, vi skal ikke røpe det ut. Nei. Ja, men så fint da, så alle Gøy med musikkbarna skal få en gave av deg. Ja. Og så får de sagt liksom ordentlig god sommer. Alle familier får en bok, og alle barn får en. Se på den! Ah. Den er også veldig fin, sant? Og den har masse egg i. Så grei du er da, så mye gave. Ja, men det blir gøy. Hold opp plakaten en gang til da, sånn at vi får se telefonen. Plakaten, så vi får se telefonnummer og sånn. Så der, ja. 906-14-962. Da blir det kanskje lettest å sende sms. Ja, men det skal vi klare å huske. Kjempekoselig. Da må dere ha en fin, fin dag videre. Så ses vi før eller etter. Ha det bra! Ha det bra!